Arvin Pang og en søster for mye. En gang ønsket Arvin Pang seg en lillebror. Det var en tabbe. Han fikk en lillesøster. Elvira heter hun. I dag er hun spesielt plagsom. Hun skråler stygge sanger. Spiller trommer. Stjæler de nye tusjene til Arvin. Hun stikker med kråkesølle fra skatten hennes. Og kidnapper Arvins robot. Arvin forklarer hun at sånn her kan hun ikke oppføre seg. Sitt her til du kan oppføre deg, sier han. Stakkars Elvira, sier mamma. Hun hadde falt ned i skittentøyskurven. Jeg vil være i fred, sier Arvin. Elvira vil bare leke litt, sier mamma. Arvin skulle heller ha ønsket seg PlayStation. Han hadde sikkert bare fått Nintendo DS. Men en Nintendo lugger deg ikke. Eller tar tingene dine. Og så kan man slå den av når man blir lei. Arvin vet hva han må gjøre. Han må finne noen som har bruk for Elvira. Og han prøver å finne noen som vil kjøpe henne. Han prøver også å finne noen som vil bytte bort mot noe annet. Men til slutt så finner han det som han tror er den perfekte løsning. Men som kanskje ikke er den helt perfekte løsning likevel. Arvin Pang og en søster for mye.